Når jeg filmer. Hva slags sko er det du har? Pappa har på seg Crocs. Pappa, Ja? det finnes ikke ennå. Hæ? Plastikk-Crocs. Der. Vet du, pappa, jeg har aldri sett noen stykker det er sånn. Kom til tante pappa da. Hva er det Du, mulig? når vi er der nede, så kommer du til å se at pappa er helt perfect. Ja. Jeg skjønner ikke poenget med det her. Så synes jeg virkelig at det er ikke veldig bra. Åh, er det maling dette her? Er det sånn malt med på veggen? Eller? Det er så flott da. Jeg fikk krampe i magen.